Den vanligste måten å lage strøm på er å bruke en generator. Og en generator består av to viktige deler, magnet og metalltråd. Men for å forstå hvordan en generator egentlig fungerer, så må vi først snakke om hva strøm eller elektrisitet egentlig er for noe. Alt rundt oss er bygget opp av bitte små byggeklosser som vi kaller for atomer. Og atomene inneholder igjen bitte små elektroner. Hvis vi klarer å flytte på disse elektronene, så kaller vi det for elektrisitet. I metaller så ligger de elektronene ganske lett tilgjengelig, som gjør at vi kan få dyttet de mye lettere. Det er grunnen til at vi bruker akkurat metall i generatorer. Så tilbake med dette her med generator. Vi bruker altså metall og magnet. Du har kanskje lagt merke til at magneter fester seg lett på metaller. Derfor bruker vi nettopp magnet. Magneten klarer å dytte på disse her elektronene i metallet, og vi kan lage strøm. I generatoren så snurrer vi rundt magnetene rundt metallet, og jo fortere du klarer å snurre magnetene, jo mer strøm eller elektrisitet klarer du å lage.